Hei alle sammen, det er Adrian. Og i dag skal vi lage Don't Touch the Floor Challenge med den da. Den skal ikke treffe bak. Hold den i ro. Ok, vi må gå. Her oppe. Da ser vi veldig bra. Da ser vi noen treffer bak. Ja, men vi ser ikke om den egentlig filmer. Ok. Hva med vinterskolen? Hva legger du foran? Eller så fikk jeg det til. Ser du meg? Ser du når du treffer bakken? Ser du når du treffer bakken? Jeg ser ikke på grunn av sol. Ja, men vi sitter. Så, vi har bare fem... Der, ja! Vi har bare fem liv. Tre. Tre med ned. Og så hvis den treffer en, to, tre, så skal dere få 10 kroner. Dere, sier dere for dere delen av oss. Dere får dele. Hvis vi vinner denne videoen, så får vi 10 også. Vi får også 10. Okay. Så 5 til hver. Ja. 5 til hver også. Så, samme for dere. 3, 2, 1, 2. Vær forsiktig. Du kan være ute av sinne. Jeg skal bare sjekke det. Dere. Litt. Går det frem? Sånn, nå ser vi helt. Nå skal vi andre der og si det. Nei, vi må stå på den siden. Sånn, sånn. Dere. Åh, det er vanskelig. Det er litt vanskelig. Nei! Nei, liv er borte. Da har vi 2 liv igjen. Dere vent. Den er på min side. Den har ikke treffet den da. Vi har ett liv. Fakat, vi burde ha 5 liv. Ja. Jo, det fikk jeg! Et liv. Det var nære hvis dere tror. Vi kommer nok til å tape etter hvert. Nei! Det er vi valgt. Nei, du må komme deg på din egen side. Nei, den er på min side. Ja, men jeg måtte hjelpe deg. Uansett, 10 kroner nå. Så hvis dere vinner jeg 10, så får dere 20. Ja, dere må dele. Og så... Det treffer ikke. Vi får ingenting. Kom igjen, 3. Nei, vi får 10 da. Vi får bare 5. Bare gi oss 5. Det treffer ikke. Bare gi oss 5. 5, men det. Vi har 3 liv. Vi har 3 liv. Nei! Det treffer ikke. Jo, det treffer. Du har med 10 i morgen, og jeg har med 10 i morgen. Ja. Du tapper den. Tom! Nei, ok, dere fikk et poeng. Hva setter dere? Vent. Ok, det setter ikke. Det setter ikke fordi jeg ikke har fått noe. Vent litt. Jeg kan bare bruke en kjent. Vi har ett liv igjen. Ikke slått sånn her. Jeg har bare skje. Ikke bruk skje. Neste gang så kan vi lage et challenge. Vi bare skal bruke skjede. Vi bare skal bruke skjeder. Dette er en sånn logo. Neste challenge. Det var akkurat ikke. Neste gang så skal vi lage en video med ballongen. Bare i skje. Det skal vi gjøre etterpå. Ja. Etter det. Dere får 20. Bare 20. Hvis dere vinner. Nei! Åh, dere vant! Da får dere 20. Vi prøver en runde til, men det er sånn... Hvis vi vinner nå, får vi 10. Men hvis dere vinner, får dere 0. Nei, vent litt! Ja, det er bare til at vi får 0 også. Ja, det er 20. Det er bare sånn prøvdeilig. Også hvis dere vinner neste runde, så får dere bare 5. Ja, dere får ikke noe nå. Neste runde. Ja, da får dere 5 nå, får dere ikke noe. Ok, vent litt. Vi skal ta en ny video, og det er med ballonger bare med skje. Kabush! Åh, please, jeg heter Loda. Du går fortsatt.